Hei, mitt navn er Bilal Al-Jabri. Jeg er onkolog på palliativ avdeling på Ahus. Vi er nå dessverre midt i en ny bølge med koronasmitte. Og vi ser stadig økning av antall smittede folk i vårt område. Og økt antall av innlagte pasienter. Det som mange kanskje ikke tenker på, at dette har også hatt en effekt eller en påvirkning på andre pasienter og andre planlagte behandlinger og operasjoner, for eksempel, som måtte utsettes på grunn av økende behov og for ressurser for å behandle pasienter med korona. Og nå har mange av oss hørt mye om reglene og anbefalinger, og noen begynner å bli lei av masse regler og restriksjoner. Men dette er et dugnad som alle har ansvar å delta i. Nå nærmer det seg ramadan, og så er det dessverre igjen i år. Man må feire det på en annerledes måte. Vi må være forsiktige og ta vare på hverandre og si nei til sosiale samlinger og følge de reglene som kommer, lokale og nasjonale regler som kommer etter hvert med tanke på besøk og antall besøkende. Så vil jeg ønske alle sammen god feiring av ramadan og ønske dere ramadan mubarak.